Ja, da vi på vei ut til Luek Connector for å se på kabelleggingen som foregår der i disse dager. Jeg har vært så heldig at jeg har fått hike med disse gutta her fra ISD. Som gjør at jeg kommer ut for å få se dette med egne øyne. Vi kjører litt proviant ut til fartøyet som dere ser bak meg her i de store sekkene. Her kommer det både rabarbra og poteter og kjøtt og yoghurt og egg og masse godsaker. Det som har skjedd der ute nå er at Luek Connector har lagt kabel fra Troll A-plattformen og nesten helt inn til land. Nå har da mindre båter tatt over for å legge kabelen det siste stykket inn til Kolsnes. Så Kolsnes ser dere rett bak meg her nå. Ja, da er vi ute ved Luek Connector, et fartøy som eies av EMAS, men som leies av ABB. Og det som skjer bak meg her er ganske spesielt. De legger nå den nye kabelen mellom Troll A-plattformen og Kolsnes. Vi må prøve å henge den av der, altså ikke kjøre videre. Taustump fra himmelen her. Så får vi se hva som er meningen med den. Egg og yoghurt på vei inn til Luek Connector her nå. Kolsnes er rett her inne, og der har ABB bygd en omformestasjon som tar vekselstrøm fra landnettet og konverterer til likestrøm før det sendes i kabel. Den kabelen som de driver og legger rett under oss her nå, ut til Troll A-plattformen. Hvor det står en tilsvarende omformestasjon som konverterer strømmen tilbake til vekselstrøm igjen. Og ombord på Troll A-plattformen så brukes denne strømmen til å drive elektriske motorer, som igjen da driver gasskompressorer, som er satt inn i systemet for å øke trykket på rørledningen fra feltet og inn til Kolsnes.